Da har vi vært i Vestlesalen. Nå har vi sett A-laget til Åsane som er tilbake på treningsfeltet. Senai Hagås, du var mye på sykkel i dag. Hvordan er statusen din og formen? Jeg er fortsatt skadet, men jeg er på vei tilbake nå. Jeg har vært skadet lenge, så nå trener jeg litt alternativ i 2-3 uker, så jeg er tilbake på fullt trøy. Hvordan, hva er problemet, føler du nå? Jeg sliter med løsken i festen, så det har vært en lenge en stund. Så, ja. Men 2-3 uker så skal du være tilbake på feltet, sier du? Ja, altså vi krysser fingrene, så det begynner rolig i hvert fall fra neste uke av, kanskje. Så, ja. Men hvordan har perioden vært? Det har jo vært noe mye korona. Dere har hatt en uke der det ikke fikk være fellestrening. Hvordan oppsummerer du denne perioden sånn all over? Nei, det var litt kjedelig forrige uke at vi måtte stenge igjen, men jeg hadde jo mulighet til å trene styrke, så for min del så var det, gikk det greit. Men nå er gutter godt i gang, så... Ja. Udal til Vålerenga, herren trener fortsatt med dere. Hva tenker du om den saken? Nei, det er bra for Udal at han kommer seg opp, og han er bra spiller. Jeg håper han lykkes. Og så kjenner vi til herren, så vet vi hva herren er god på, så det blir spennende. Årets sesong nærmer seg, Senai, dine forventninger til årets sesong? Det blir spennende, så vi må jo bare fortsette på det vi er gode på og fortsette å øve på det. Så som du ser i dags treningen, så øver vi på spillestilen vår. Og så er det, får vi inn gode spillere, så tror jeg dette her blir bra. Det håper vi, lykke til. Takk for det.